Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Stavanger får mer av det der blandet været. Det er litt grå været med litt regn og litt sol innimellom, sånn som det var i går, som mer eller mindre. Ikke noe særlig trivelig, og heller ikke noe varmt og godt. Nei, våren har ikke kommet til Stavanger riktig igjen, og det ser ikke sånn ut. Ha en riktig god dag, alle som bor i Stavanger. Det er jo en fantastisk kjekke by når solen skinner. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøste. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter den skap. Og det hedenskap, hedenskap folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap folk ut og utlov vesentlig. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.